mange plasser på nettet så kan man legge ut sånne flash-filer og spille dem. Så her har jeg lagt det ut på nettsiden min da, som heter inaturfag.com. Her er en del feil i teksting og sånt, men så venter litt. Ser du her nede, en kobling. Der har brukt bare koblinger fra scratch, sånn at jeg kan spille med. Med det grensesnittet som er i scratch her da, her nederst. Mens her, midt på skjermen, så ser du at der er det ikke noe sånne markører opp og ned her. Det er bare selve spillet. Og det her er i flashformat. Det er den filen som ble konvertert ved hjelp av det her June Beetle-greiene som jeg visste i forrige video. Så jeg kan også spille den som en flash-fil, som et flash-spill. En litt tidligere utgave, du ser her nede, har jeg lagt til noen highscore-greier som noen ganger så virker det, noen andre ganger så virker det ikke, sant? Så sånne flash-filer kan legges ut på nettstedet. Og jeg ikke blir noe særlig bedre å spille, så du har ikke noen frykte fra meg når det gjelder highscore-lista. Men det er bare for å vise at når det er konvertert til flash, så er ikke det grensesnittet fra scratch der. Så der er både poeng og highscore i den nyeste versjonen, mens her oppe en litt eldre versjon som ikke har highscore. Jeg skal ikke vise hvordan man legger det ut på nettsiden. Det får du prøve å finne ut av selv, for det varierer så mye. Det er ikke så enkelt å legge det ut på Facebook eller andre plasser. På Facebook kan du legge det ut ved å bruke koblinger fra scratch. Jeg kan vise hvordan du henter opp den koblingen når du er inn i scratch i neste korte videoen.